Velkommen til sommerhytta. Deltakerne har nå lagt bak seg første uka. Forhåpentligvis så har de lært litt, kommet inn i flyten, for de nå setter i gang med sin andre uke. Og hva som venter dem, det gjenstår å se. De er nå på vei til Maxbo for å møte Lars og få sitt andre ukesprosjekt. Hele helgen har vi egentlig bare gledet oss til å komme tilbake igjen for å jobbe. Du tror det blir soverom i dag, eller? Nesten sikker, føler jeg. Men, hvis det kommer noe annet, får vi sjokk. Så... Men det hadde vært fint hvis det var det, for da kan vi flytte inn i hytta. Jeg vet, det var deilig, altså. Kanskje det blir platting siden vi har drevet ute nå? Ja, det kan allerede. Det hadde jo vært kjekt å ikke bare gå rett på bakken. Hei alle sammen, og velkommen til uke 2. Jeg håper dere har litt krefter igjen. Vi har ikke brant alt i første uka. Hvordan er det med dere, Trine og Trude? Er dere slitne? Nei, vi har fått hvilt nå, så jeg klarer det for ja. Ny uke. Da kommer ukesprosjektet i uke 2. Sov i ro og en god natt. Når denne uken er omme, så er målet at dere har fått et godt sted å sove etter lange dager med jobbing. Soverommet må ha minimum 2 sengeplasser. Gode oppbevaringsløsninger og et sted å henge fra seg klær. Det må også ha mulighet for å kunne legge fra seg en bok eller et vannglass. I tillegg til prosjektet inndørs skal dere også lage en enkel utsiktsbenk. Vær kreative og velg om dere vil bygge selv eller drive gjenbruk. Hvert lag får et budsjett på 6000 kroner, som dere står fritt til å disponere. Da er det bare å ønske dere lykke til, så kan dere fortsette innover butikken. Før de kan sette i gang, må deltakerne velge ut hvilket gulv de skal ha på soverommet og i resten av hytta. Og det er ikke like lett for alle. For gul, ikke en stavs, OK for gul. Ja. Sånn. Men for meg for hvit. Ja. Det som jeg på en måte vet er at parkett gulner til med tiden. Så å velge en som er gul allerede fra start, jeg synes ikke det er så pent, rett og slett. Hei! Hei! Hva kan jeg hjelpe dere med? Vi skal velge noe parkett vi da, til hytta. Har dere sett for dere noen fargetoner eller? Vi vil ikke ha det for gult. Og så altså ikke for hvitt heller. Og så skal det heller igjen ikke bli for brunt da. Så jeg tror vi er litt sånn med å bare... Ja. Plutselig ser vi en vi liker på en måte. Ja. Vi har jo det harmoni rustik gulvet her. Ja. Men det blir kanskje litt i guleste laget, eller? Jeg synes kanskje litt sånn for brun også, egentlig. Ja. Ja. Da har vi jo en variant her. I tillegg på gulvet her så har du, kan du få veldig mye spill da. Det eneste jeg tenker på er at det er... For lyst? For hvitt. Ja. For hvertfall min del. Ja, men den er i hvert fall for hvit. Og det er jo brun, på en måte. Så... Heller den på andre siden da, enn noe av det her, da. Ja. I hvert fall. Åh, det er en stor, stor jobb, altså. Å finne ut hva vi skal ha for noe. Vi vet ikke forskjellen hei. På noen gang, jeg. Hei, hei! Noe jeg kan hjelpe dere med. Jeg er veldig usikker på hva vi skal ha. Har dere noe barn eller noe dyr, eller... Barn og dyr! Ja. Vi må ha noe som er litt solid. Solid må vi ha. Men enkelt, det må være enkelt å legge, altså. For da har jeg et par alternativer som jeg har lyst til å anbefale. Det skal være lunt, godt, det skal være harmonisk. Skal vi, vi skal kose oss og bare tenke, åh, det er likeholdsfritt. Det hadde jo vært helt perfekt. Som vi kanskje ikke ser alle sånne sølemerker og sånne ting, da. Og slapp å vaske hele tiden. Vi er på hyttetur, liksom. Det er ingen her som er spot on. Er det noe dyr eller barn inne i bildet her? Det blir nok barn om noen år, men ingen dyr i hvert fall. Ja, det kan jo ha blitt litt hund en gang også. Det bør jo være holdbart, så det går an å få unger etter hvert, og de kan drive med mye rart der. Bjellinggulvet skiller seg litt ut fra de andre. Hvis det skal komme barn inn i bildet, ja. Så tåler det gulvet mye mer før det blir slagskader og sånne ting. Det har ikke så veldig mye å si for oss om det er parkett eller laminat, men vi har jo bestemt oss for vegg på forhånd. Så det viktigste er at gulvet og veggen passer sammen. Det hadde vært kjekt om vi kunne på en måte prøve med oss den og den inn. Jeg har veldig lyst på lyst gulv som ikke er, altså, som er litt kaldt, så ikke det blir gult. Det som er viktig for oss når vi skal velge gulvet til hytta, er jo at det er et gulv som på en måte tåler litt.
Og så har vi jo sett for oss et gulv som er litt sånn lyst og kaldt, fordi det på en måte går godt sammen med de fargene vi har tenkt oss videre da, på vegger og sånn. Den blir for gul, ja. Sånn der vil jeg ikke ha, for det synes jeg blir så mye. Mer gråaktig den også, men den blir litt mørkere igjen. Ja, jeg synes den blir for grå. Fordi da har du jo herda tregulv fra Berlin. Det er breiere og lengre bord. Men den her blir jo litt grann gulere igjen, da. Har du den bare i så brede bord? Ja, dette er det smaleste det kommer i. Det er breia, altså. Mm. Ja. Dere hadde gått bort fra laminat? Nei, det har vi nesten ikke. Ja, nå begynner jeg nesten å lure på om vi skal kikke på laminat. Ja, for vi har en litt mørkere variant som dere kan få se på hvis dere ønsker det. Ja, gjerne. For da har vi Madison Avenue-gulvet her. Den er grå. Ja, helt. Men den blir det ikke. Nei. Da vil jeg heller ha gul. Ja. Som jeg kaller det. Som du hater. Jeg hater egentlig det. Litt sånn gråtoner, har vi tenkt. Da har vi Eik Limestone fra Tarkett. Grå toner kan variere litt i farve i bordet. Og du vil også få en del struktur. Nei, altså det skal liksom se naturlig ut. Ja. Jeg ser jo at det er litt sånn, litt gulskjært på en måte, kan jeg kalle det. Ja. Men hva er forskjellen på parkett og laminat for eksempel? Laminat har ikke ekte toppskikt, siden dere har dyr og barn. Så tåler det mye mer juling, uten at det skal bli hakk og sånne ting. Ja, for jeg så jo noe bort på her, bare sånn på avstand. Det er jo den typen her da, som vi har sett på. Den er krasj, hvertfall. Ja, den er hvertfall krasj. Ja, så synes jeg vel egentlig ikke noen av de her var helt fine til heller. Det er ikke alltid man treffer. Nei. Ja, den er gul. For når jeg ser den sånn, så synes jeg den liksom er penere enn når jeg ser det der. Men hvis du ser den liksom her, da. Her synes jeg den er mye finere, hvis du ser på de forskjellene her nå, da. Ja, for her ser den brun ut, og der ser den gul ut. Ja. Det er jo forskjellen. Nei, altså, når jeg la ut den prøven ut på gulvet for ikke få bare liksom gul, gul, gul. Det var litt for å vise Kristine også at det er ikke sikkert den kanskje blir så gul som det vi er litt redd for. Men jeg følte at det, sånn som den lå der i den lyssettingen, så var den penere. Veldig pen da. Ja. Nei, nå skal vi bare ta den. Vi må det. Nå er vi ferdig med det. Ja, den første som vi først sa, den er gul og uaktuell. Det ble jo plutselig den vi tok allikevel. Den var mye lunere og koseligere likevel enn de som var veldig lys og hvite. Jeg tror vi går for den første vi så på, faktisk. Ja, men er vi enige, da? Mm. Ja. Den er god. Så bra. Brukte litt mye tid å kikke rundt, da, for vi kunne egentlig bare tatt det første vi så på, for det var det vi falt ned på til slutt. Ettersom det skal komme barn, okay. Da har du høytrykkslaminaten her. Jeg synes det er veldig likt, ja. For likt. Her er vi kanskje litt... Nå begynner vi å komme oss på farge, i hvert fall. I den typen her så har du også litt breiere og lengre bord. Mm. Så det er raskere og enklere å legge. Det høres jo helt perfekt ut. Ja, og så tåler det mye juling og er veldig fint gulv. Nå begynner jeg å like bredden, like, fargen like. Den var veldig fin og lun, synes jeg. Den er kjempefin da. Ja, jeg tror vi er inne på noe her også. Ja. For du synes kanskje den er finest til. Fordi da tror jeg heller at jeg synes den. Ja. Det er jo litt stil at det er struktur i det også. Eller enn de... Ja, den er jo røff. Det blir jo veldig hytte, føler jeg. Mm. Jo, det er nok det. Du vil jo at du skal være enig. Ja, det er nok det. Jeg tror vi sier det sånn. Mm. Det er bra. Da går vi for det. Jeg tror faktisk det blir ganske fint med det vi endte på. Ja. Hvis jeg tror det, tror vel du da? Ja, da er jeg enig. Jeg tror det blir fint. Det blir det. Du var med på valget. Ja, det var jeg. Ja, det er bra. Vi kjører på den. Jep! Yes. At han sa at det var lett å legge, det var jo bare kjempebra. Ja, og så er det gull verdt, rett og slett. Ja, jeg har ikke lagt så mye gulv. Jeg er veldig fornøyd. Enkelt og lettvint er løsningen vår. Takk for hjelp. Bare hyggelig. Bra. Flora, lykke til med prosjektet. Jep, high five.